Takk for det. Men det er jo en grunn til at du må jobbe så mye som du gjør. Mm-hmm. Og det handler jo om, hvis jeg skulle tida tilbake en 2-3 år, til det du gjorde når du skulle starte Gatekjøkken. Mm-hmm. Sammen med sjefene dine. Men var det ikke alarmklokka som gikk hos deg når du visste at de fikk ikke lån av banken? Hva var det banken hadde sett, eller ikke sett, som du så? Det jeg tenkte jo, men jeg var jo så gira, og så tror jeg det var på en måte det han forespeilet meg at jeg kom til å få. Men når du beskriver det sånn, så vil kanskje noen tenke, og noen skriver det på kontoen for naivitet, en naiv handling. Men handler ikke dette også ganske mye om grådighet? Du ville ha mer penger. Du ville drive et eget gatekjøkken. Mm. Du ville liksom følge den drømmen, den karrieren, det du ønsker. Mm. Mer enn noe annet. Yeah. Det er grådighet. Yeah. Det er ikke et fint ord. Det er ikke et ord du vil stå ved siden av og si at det passer meg. Men jeg tror det passer litt i denne sammenhengen, sa du. Det er ikke naive Elisabeth eller noe sånt du kan skjule deg bak de. Jeg synes at Elisabeth er grådig, fordi at hun ønsker bare å tjene masse penger uten å tenke over konsekvensen av de valgene hun gjør. Og da ender hun jo opp med svarte per. Jeg blir egentlig flau og skuffet av meg selv av å høre akkurat det de sier til meg. Jeg vet jo at jeg egentlig er en smartere jente enn de jenta som tok de valgene.